Nordmenn flest sykelig opptatt av at man skal ha firehjulstrekk på bilen sin, nettopp for å komme seg opp den siste vanskelige kneiken opp mot hytta. Men må det egentlig være sånn? På våre store vintertest har vi med oss 5 biler. En har firehjulstrekk, 3 har framhjulstrekk og 1 har bakhjulstrekk. Så må vi se da, kommer de som ikke har firehjulstrekk til å komme seg opp den bakken her like lett som den som har firehjulstrekk? Vi skal kjøre sakte opp en bratt bakke her nå. Bilen her forhjulsdrevet med motor foran. Nå skal vi se om vi kommer oss opp. Kjører sakte, sakte. Jobber stabiliseringssystemet voldsomt her. Og det ganske djup snø. Vi holder og der stopper det. Og der er spinning og spinne. Og da må man inn med bremsen med en gang. Hvis du som jeg nå setter fast, så kan du da prøve å stoppe, prøve å stille tilbake igjen, få festet på nytt igjen. Også med elbiler så kan du da porsjonere ut kraften noe voldsomt. Forsiktig her. Skal vi se om jeg klarer å snegle meg lenger opp. Nei, her er det bomstille. Hvis bilen din har snow mode, så kan du sette på det. Snow mode gjør rett og slett at den struper effekten til hjulet, slik at du får minst mulig moment på hjulrusen fremover. Og det kan gjøre at du får bedre grep. Her, hvis du ikke har showmode, så kan du sette den i eco-modus. Nå gjør jeg det for å strupe effekten. Her sitter vi bomfast. Og da begynner man å skli bakover hvis du bare holder gassen inne. Så da kan du trykke på bremsen. Her må man nok antageligvis ha firehjulstrekk eller moment for å kunne komme opp. En annen ting som et poeng er at hvis du tar fart og du skal opp en bakke, så kan du faktisk kanskje lønne seg å skru av stabiliseringssystemet slik at den ikke struper effekt når du begynner å spinne. Men det er kun i visse tilfeller hvis du allerede har moment og fart og vil opp en bakke. Nå kommer Lina kjørende i en Kia EV Niro. Den har forhjulstrekk og det er en bratt bakke her. Og ca. 7 cm med fersk snø. Så vi ser hvor langt opp hun kommer. Kom igjen, Lina! Skal vi se. Nå kjører jeg i normalmodus. Dette her går jo veldig ganske fint. Og nå begynner det å spinne litt. Og den har såkalt hillstopp. Det betyr at den stopper helt opp. Lina er da fortsatt i en Kia EV Niro. Men nå, til forskjell fra sist, har hun satt på snømodus, eller snowmode. Og da skal effekten strupes, og da skal man i teorien få litt bedre grep. Så vi ser nå da om hun kommer lenger opp i bakken. Kom igjen, Lina! Så tar vi det veldig pent og forsiktig for å se om det har den effekten som vi vil at det skal ha. Nei, ikke helt. Det spinner med snømodus også, eller snowmode, vintermodus. Ja. Det var ikke så lett å komme seg opp. Nei. Et tips da kan jo rett og slett være å kanskje ta fart, rett og slett, ja, for å komme seg opp. Det blir vanskelig å starte fra null. Så finn en flat strekning og bygg opp litt moment før man begynner. Det er vanskelig å starte midt i bakken. Da prøver vi det. Litt kjappere. Da går det veldig fint. Nå setter jeg i MG4. Den har bakhjulstrekk, og det er i hvert fall jeg veldig dårlig erfaring med. Også på 90-tallet med en van med motor foran og bakhjulstrekk bak, hadde null vekt på bakhjula. Og det spant som bare det. Men her i 7 cm, jeg er på vei oppover. Der sa det stopp, gutt. Nå spinner det som bare det. Det er litt morsomt med denne bilen her, kontra de andre bilene jeg har testet. At den faktisk spinner, så den antispinn-systemet her, det er litt snillere. Se om jeg får noen tips fra vinduet her, da. Jeg har satt meg fast, deg. Har du gjort det, Anne? Ja, har du noen tips til meg? Nei, altså, det er jo å ta det litt med ro, da. Ta det med ro, ja. Du spant litt voldsomt. Ja, jeg følte at jeg spant litt der med bakhjulene. Du begynte meg sånn her 80-tals videospill. Det er jo sånn vintermodus på bilen her, eller? Ah, godt tips! Ja. Du kan jo prøve. Her er det noe som heter snø. Det høres riktig ut. Og snømodus er på. Så strupa den effekten noe, sånn at du ikke skal spinne like mye som du vanligvis ville gjort på snø. Og det ser ut som det går bedre. Jeg gir litt mer kraft på noe enn det gjorde i sted. Og nå spinner jeg. Jeg spinner. Å, kom igjen da! Kom igjen da! Kom igjen! Det ser kanskje ikke sånn ut på kamera, men det går faktisk framover her, altså. Nei, der var det stopp.
nesten på toppen. Men kan konkludere med at bakhjulstrekk har blitt vanvittig mye bedre enn det var I min barn- og ungdomstid, for å si det sånn. Jeg tror med litt fart så hadde jeg lett kommet opp den bakken her. Misjonaria, pent og rolig og forsiktig, opp på helt normal modus. Et tips kan være, hvis du ikke har vintermodus, som denne bilen her ikke har, å sette den I ekomodus. For da bremser den litt på kraften som kommer ut I bilen. Og det kan være greit hvis det veldig glatt. Et alternativ til vintermodus. Ja, hvordan gikk det, Lina? Nei, akkurat med bilen her kom jeg kanskje kortest med opp bakken. Ja, men det var også tydelig på utsiden, Lina, at her den bilen som kom kortest av de bilene jeg testet så langt. Og det eneste bilen som jeg nå jo en firehjulstrekker. Ja. Så vi spennende å se om den. Den forventer jeg at bare freser opp den bakken her. Det her jo det store øyeblikket. Har alle firehjulsglade nordmenn rett? Trenger man det for å komme opp med bakke? Hvis du har rett, så betyr det at jeg kan kjøre opp her I sneglig fart. La oss se. Finner et nytt spor med fersk snø, sånn som alle de andre bilene også gjorde. Og den store forskjellen her altså du har en motor foran, du har en motor bak, og drift på alle fire. Nå prøver jeg så godt jeg kan å spinne. Men det ser ut til at den gjennomsnittlige nordmann har rett. Med firehjulstrekker så kommer du veldig lett opp bakken. Dette var ingen match I det hele tatt egentlig for den bilen her. Hvor glor du, Lina? Nå finner jeg veldig kaldt. Kan du sitte på? Er du kald? Ja, greit da. Hopp inn! Bra da. Ok, Lina. Da har vi testet 5 nye elbiler av dem som kom opp bratte bakken bak oss. Hva synes vi egentlig? Nej, det var litt typisk da, at BMW-en som hadde 4-hjulstrekk kom seg enkelt opp. Det var vel som forventet. Men litt som interessant også at snømodus har ikke så veldig mye å si når du kjører veldig sakte, og du må ta I gang midt I en bratt oppdrift. Ja, altså et poeng jo kanskje at hvis du har muligheten det, så har du litt moment og litt fart som du kommer på bakken, for da tror jeg nemlig at du hadde kommet oss bak der med alle bilene I dag. Men det jo mange som ikke har muligheten til å starte rett før bakken. Kanskje det en sving der, eller en innkjøring eller sånt noe. Så velg ut fra ditt behov, men vi kan jo konkludere med at firehjulstrekkeren den store klare vinneren I testen I dag. Ja, det jo slik, rett og slett. Det det som det enkleste på skikkelig glatt føre.